Så skrives vi inn i boka nok et år. Det er nye skadefellingsløyver som er delt ut, og vi har tatt med oss Marius for at han skal få lov til å prøve seg. Han er en ivrig, ung jeger, og selv om ikke dette kan sammenlignes med ordinær jakt, så får man en følelse av hvordan det er å være med på jakt. Det skal fortsatt skje humant, og vi har regler som må overholdes. Herlig. Ja. Hver eneste gås som blir skutt, blir også rapportert og loggført. Gåsa blir lagt på ryggen for at vi skal kunne ta et bilde av brystet og flekkene den har der for å få en cirka aldersbedømming. Rett ned. Jesus. Det var mange der, ass. Det ser ikke sånn ut når du driver og prøver å komme inn på dem, så ser du så mange som ligger ned i gresset. Jeg har vært med Sivert flere år på skadefelling nå. Vi ser jo forskjeller fra år til år, men de årene det er verst, så ødelegger gåsa enormt mye. Og man kan se at bøndene virkelig trenger hjelp for å holde denne fuglen unna, for å igjen kunne ha noe å høste og slå til sine egne dyr når slåtten skal tas. Vi bruker mye tid på å observere, dokumentere og rapportere alt vi gjør og alt som blir sett. På denne måten så holder vi en god kontakt med bønder, kommunen og fylket som sørger for at denne skadefellingen blir mulig. Eldre, litt eldre fugl. Nå har vi lagt den på rygg. Så skal Sivert ta bildet av den og sende inn. For å dokumentere fjørdrakta her på brystet. Så spettet drakta her skal vi dokumentere og sende inn. Er det kommunen som skal ha den? Fylket som skal ha den. Så dette var et fint eksemplar av en eldre gås. De er svære, ass. Så da har vi hjelp i en bonde i dag også. Da har vi hatt med oss Marius, og vi har fått skutt en del. Og Marius også sa det når vi gikk utpå her, han skulle hente den ene fuglen sin, at det er så mye drit. Så det, og så når man da ser hvor mye den beiter i tillegg, så må det gjøres, altså. Det er jo helt enorme mengder med gås her ute.